dan er favoritt, vil det nesten utrope henne som, til å ta gullet her, vil få en tøff kamp i Damarco Vaga, men hun må jo begynne å merke tretthetssignalet med det repertoire av øvelser hun har deltatt i her. Ingvild er i strålende form, sterkere enn noensinne, trent mer butterfly enn noensinne, og det har gitt et resultat. Er man butterfly-svømmer, er det dumt å ligge og svømme rygg på trening. Snildal ute på 29-1, Marco Vaga, 30-0, Line Løberg, sølvvinneren på øvelsen sist år på 37, Ida Marco Vaga tok gullet. På denne øvelsen sist år, hun var ute på 28-88 i dag tidlig, Ingvild, hun passerte 100 på 1-1-39. Jeg tror hun safer litt i åpning og prøver å gå sterkere hjem. Her er hun ute på 1-2-0-4, og her er hun 6-7-tiden bak norsk rekordfart. Det er en Line Løberg fra Lambasseter som går på andreplassen. Ida Marco Vaga Stavanger på fjerde. Unnskyld, tredje selvfølgelig. Victoria Ung har fjerdeplassen. Ingrid Snildal hadde 1.34.81, når hun passerte 150 i dag tidlig. Nå passerer hun på 1.35.33. Og det er Ida Marco foran Line Løberg. Det er ingenting som avgjør. Line Løberg cirka sekunder under ute på 150 når hun var i dag tidlig. Men det er Ingrid Snildal som svømmer inn til sin fjerde individuelle gullmedalje i dette mesterskapet. Asger Jengen som har klart OL-kravet, kan nå konsentrere seg om tøff trening og prestere i London. Ingvild kommer inn og gjør det, og der er det i landet her, en ny norsk rekord igjen av Ingvild Snildal, 2.8.36. 2.8.36. Dermed var Ingvild veldig sterk på slutten.